Jeg er stolt av å være medlem i Arbeiderpartiet. Det er veldig mange grunner til det, og taletiden min strekker ikke til for å nevne alle. Men jeg skal nevne en av de aller, aller viktigste. Det er nettopp det slagordet som har blitt nevnt så mange ganger de siste dagene. Alle skal med. Verdiene som ligger til grunn for dette, er noen av dem som ligger nærmest mitt hjerte. Inkludering, samhold og ikke minst likestilling. Kjære kamerater, i denne valgkampen må vi være tydelige på at vi enda ikke er i mål med likestilling. Og at vi ikke bare skal ta tilbake likestillingspolitikken, men vi skal ta den fremover. Kjære Arbeiderpartiet og kjære Jonas, nå skal jeg si de ordene som kanskje er skumlest å høre i et forhold. Vi må snakke sammen. Vi må snakke sammen om KrF. Vi er enige med KrF om en del, og de kan være nøkkelen til regjeringsmakt. Og ikke minst så er Knut Arild Hareide så charmerende at meg og sikkert mange andre menn får følelser som KrF tradisjonelt er ganske skeptisk til. Men kjære landsmøte, her er litt kjerne i problemet. For på møtet her skal vi vedta mye god likestillingspolitikk, fjerne kontantstøtta, øke pappapermisjonen og ta likestillingen fremover. Men det hjelper lite hvis de tingene forsvinner i forhandlinger med KrF. La meg sitere en stor politisk tenker, min lillesøster på 10 år. Hun sa en gang, vi kan ikke la de voksne bestemme alt, for de er så gammeldags. Og av samme grunn, kjære landsmøte, kan ikke vi la KrF bestemme alt. De er så gammeldags. Ja, kjære landsmøte, vi skal være åpne for samarbeid. Men min bønn til deg, Jonas, ikke la KrF diktere likestillingspolitikken. Vi lar ikke en jurist gjennomkjøre kirurgi. Vi lar ikke en statsviser styre hurtigruta. Og vi lar i hvert fall ikke Martin Henriksen snekre møbler. Det er avgjørende at Arbeiderpartiet er fremoverlent og tydelig. Og at det er Arbeiderpartiet som styrer i likestillingspolitikken. For vi står ikke og ser på og venter på at likestilling skal komme av seg selv. Vi i Arbeiderpartiet vet bedre. Vi er kommet dit vi i dag, ikke ved å heie, klappe på skuldra og krysse fingrene, men fordi at modige kvinner og menn har stått på barrikadene for like muligheter og rettigheter for alle uavhengig av kjønn. Og vi skal være stolte av denne historien. Og de neste 1 og 4 årene så håper jeg at vi igjen kan skrive en historie som vi kan være stolte av. De 3 viktigste tingene for likestilling i år er at vi ikke lar KrF diktere likestillingspolitikken, at vi kaster Solveig Horne og resten av bremseklossene i regjeringen på hodet og ræva ut av regjeringskontorene, og at Jonas Gahr Støre blir statsminister. Tusen takk for meg!